bom. Monstros. Her kommer reprisen. Se her, Halvor Solheim-Olsen går til linja, legger ut Moses Dyer. Her, Moses Dyer. Fantastisk spill og dømmer ballen I buret. Det en fantastisk, et fantastisk stor angrep. Vegard Stavland, måltjuven, som virkelig har funnet formen I det sitt. Og så slår han inn. Ikke nærheten av å treffe Stavland. Stor, stor, stor.